Da er det dagsorden tirsdag 25. juni, og som dere ser, jeg har med meg Hanne og Christian i egen person. Velkommen. Nei, det er ikke ofte, så det er derfor vi må benytte anledningen. Og i dag har vi hatt generalforsamling for et dokument, og der ble det truffet noen vedtak. Så Hanne, du kan få begynne. Hva var det vi ble enige om? Det var et veldig kort og greit møte. Kort og greit generalforsamling med godkjenning av årsresultatet og årsregnskapet. Og så har vi endret i dag navn fra dokument.noas til dokumentmedia.as. Så det skal registreres i Brønnøysund. Ja. Og hvorfor? Du må jo fortelle, hvorfor endrer vi navn? Ja, jeg synes at dokument.no er veldig 10 år siden, altså .no-navnet. Jaha. Media, vi har jo forlag, vi har dansk, vi har svensk, vi har norsk nettside, vi har TV, vi har radio. Vi har blitt mye større enn bare nettavisen nå. Mm. Så er det litt sånn internettbarndom, kult med nettadresse, men det er den tiden er kanskje forbi. Den er forbi. Dotcom-bølgen. Vi er ikke dotcom eller dotno. Nei. Men vi endrer ikke, adressen, altså nettadressen. Men det at vi blir da mediehus, det sier noe om ambisjonene da. Selvfølgelig. Ja. At vi vil bygge et mediehus, og da kommer vi til da spørsmålet om penger, finanser. Hvordan står det til? Det står veldig bra til for årsregnskapet 2023. Ja. Jeg kan ikke se noen grunn til at vi ikke blir gasellebedrift for 17 år på rad. Ja. Men har vi muskler til altså, den krigen? Vi er jo i en krig, og vi har vinden på mange måter i ryggen. Men vi skal jo liksom kunne, vi må jo kunne løfte oss selv. Ja, vi vokser jo også. Altså, vi får jo flere frilansere, flere ansatte skal vi ha også. Og hvor mange dager siden er det Dagbladet annonserte at de måtte kutte 40 stillinger? Og Schibsted 250, tror jeg. Ja. Så de raser nedover, og vi vokser. Fordi folk vil ha et alternativ til det de får hele tiden. Det er det samme. Det er det samme hele tiden. Overalt. Overalt. Det blir lagt merke til. Det blir lagt merke til. Altså, men det er et skifte. Vi snakket om det på seminaret i går i redaksjonen. Det er et skifte. Vi ser det. Og i dag, det var i går faktisk, den nyheten fra Sverige. Malin Ekman, som er journalist i var journalist i Svenska Dagbladet, som takket for seg, for nå var hun lei av å skrive artikler om USA, slik som redaksjonen ville ha dem. Hun kunne ikke skrive liksom, om Biden og ting. Hun har skrevet om det, altså, at Biden ikke er så, virker så frisk lenger. Men det liker man ikke å høre i Sverige. Hun hadde så, fått beskjed. Hun var lei. Om at hun måtte se på en sak gjennom redaktørens øyne. Gjennom redaktørens øyne? Er det mulig? Nei. Redaktøren er over deg. Ja, det er ganske sterkt. Hva mener egentlig redaktøren? Da må jeg skrive. Det er nesten som å skrive, stil, eller altså eksamen, norsk eksamen. Hvor du må skrive det som lærerne forventer. At politisk korrekt sensor. Politisk korrekt. Skriver du også. Hvis ikke så får du ikke den femmeren eller sekseren, eller hva slags karaktersetting de har nå, jeg er ikke sikker. Ja, det slo meg litt at det hun, Malin Ekman, fortalte, det var ikke så forskjellig fra det Espen Teigen skrev. Nei, det var ikke det egentlig. At det var mange ting han ikke kunne skrive om, som ikke var akseptert. Så. Men når får vi, altså fordi under den katolske kirke hadde jo en sånn indeks over forbudte bøker. Men dagens medier vil jo ikke snakke om dette, at det er visse ting. Der går grensen. Det er den offisielle versjonen. Nå kommer jeg nesten på et nytt slagord her, Hans. Ja. Dagens indeks, det er oss. Ja. Ikke sant? Alle bøker vi gir ut i er forbudte. Og de er farlige, for de forteller
sannheten om det som skjer. Det det siste man skal skrive. Mm. Og da det jo at det virkelig går litt rundt i huet på de som styrer, tror jeg, når det vi som utgir bøker som skriver om Václav Havel. Vi fører den linjen videre. Solzhenitsyn, Havel, Olav Norvegicus. Ja, nå snakker du om en bok som kommer i høst. Ja, og, men folk kjenner jo Dumhetens anatomi, så, ja. Så det altså en åndelig motstandskraft vi snakker om. Og den jo også til stede i USA, fordi de har denne her, One Nation Under God. Og det sterkt i USA, det sterkt? Men i Norge det ikke lov å si det lenger. Nei. Det vel, ja, i Norge det vel bare snakk om noen få individer som sier de tingene som mange nå sier i USA. Så, men vi jo langt færre da, selvfølgelig. Men nei, det spennende om Olavus Norvegicus kommer med en essaysamling på 5-6 essays. Og de griper altså rett inn i vår tid. Og det helt, det jeg har sett er fremragende, så det gleder vi oss til å ut i, selvfølgelig. Ja. Nå regner jeg at det kommer i... Ja, oktober-november, kanskje. Vi får se. Ikke love noe. Ikke noe før det. Og dette har vi også avsetning for i hvert fall i Danmark, hvor Jalving har vært begeistret for Olavus. Så, fordi det den samme uttømming av det åndelige, altså kirken blir tom, tror ikke lenger på Gud, eller en annen Gud, og folk savner det åndelige. Ja, det en slags oppbrudstid. Nå skjer det jo veldig mye viktige år også da, i vestens tre, kanskje mest tonadgivende land. USA, Frankrike og Storbritannia har alle valg, og de to sistnevnte bare om få dager. Det blir spennende. 4. juli det da, i Storbritannia. Ja, Macron, han lurte seg selv. Han gjorde akkurat som Cameron gjorde. Han trodde at som tidligere så ville da altså sentrumsvelgerne samle seg og kvitte seg med de på høyresiden. Og denne gangen skjedde det ikke. Cameron trodde aldri at brexit skulle skje. Han var i trygg forvisning. Det var eneste grunn til at han sa ja, det skal vi stemme over. At han var helt sikker på at det kom aldri til å skje. Sammen med Macron nå. Og det sier at de har ikke fingeren på pulsen lenger. Nei. De hadde ikke lært av Erna, så sier at folkeavstemninger, det kan ikke ha noe av. Det sa jo hun til Politico i 2018, fordi folk, hva var det hun sa? Jo, de stemmer med følelsene, og de tar ikke hensyn til det som lønner seg økonomisk. Akkurat. Det var det. Lønner seg økonomisk for staten? Ja, ikke sant. Altså, kommunen? EU-spørsmålet var så viktig økonomisk, man kunne ikke la følelser og andre sånne teite ting komme i veien for det. Så det sier litt om prioriteringen da, altså... Vi vet best. Ja. Det det. Den har kommet snikende, den der formyndigholdningen, og den... Hvis du samtidig sier at du står for demokrati, så vil jo folk langsomt bli mer og mer irritert. Og når levevilkårene blir dårligere, så det liksom et tidsspørsmål. Når ryker strengen? Men demokrati betyr jo noe annet nå enn det gjorde før. Det betyr ikke lenger at folket styrer. Det betyr at de demokratiske institusjonene styrer. Det institusjonene som liksom det store greia. Det er de vi må hylle, ikke folket selv. Så de klarer liksom å helle olje på bølgene når folket ikke sånn som det burde vært. Så, men det litt paradoksalt da, fordi dette skjer da parallelt med at institusjonene blir mer og mer korrupte. Så, Men vi snakket om det akkurat før sending, at nå så deler altså regjeringene ut pakker som da, altså mer støtte, men det er liksom disse selskapene da, eller organisasjonene som inkludert, det de som valgt ut. Det ikke sånn at alle organisasjoner lenger kan søke på sin bit og få sin støtte, fordi at det har vært en del av en pakke. Så det valget allerede gjort hvem som skal ha. Ja, ja. Og dermed så det er jo ikke noe demokrati som sånn lenger. Nei, det vel egentlig ikke kapitalisme heller, fordi før så hadde du kanskje mer frie markeder enn i dag. Altså, vi har jo
Vi snakker gjerne om russiske oligarker, men vi har sønne norske oligarker og sånt. Ja, det har vi. Altså, de som får penger ut av all den grønne svindelen, hva annet er de da? Dette er ikke bra. Nå er jo vestlige medier utestengt fra Russland. De som hører inn i EU, jeg tror det var 81. Det er ikke bra, fordi nå brytes alle båndene. Så vi får ikke noe informasjon om hverandre. Men Christian, vi snakket om før her på gangen at vi trenger et stringer i Frankrike. Ja, det hadde absolutt vært bra. Det er vel det eneste store landet som vi ikke dekker så godt som vi skulle ønske. Det bor sikkert mange nordmenn i Frankrike som leser oss, som følger med, som kanskje kunne gå med en skribent i magen. Det hadde vært noe. Ja, så hvis du er i Frankrike, voilà. Ja. Eller altså har bodd der og følger det hjemmefra. Jeg mener det er mange måter å gjøre det på, men en som er tett på og følger det fra dag til dag. Fordi nå er det er store ting på gang i Frankrike. Ja, når vi så det stemmekartet, altså fra EU-valget, det var jo helt ekstremt i Frankrike. Ja, hvilke valgdistrikt hvor Rassemblement National er størst. Ja. Rassemblement er hele det rurale Frankrike, rett og slett. Det er hele landsbygda og alle småbyer. Ja, det er også rett og slett Paris. Det var Lyon, det var Paris. Du kunne liksom se på kartet liksom, hvilke storbyer det var. Men resten var Rassemblement. Og hvor kommer denne svigermors drøm fra da, som Marine Le Pen har hostet opp? Fordi han ser jo ut som en filmstjerne. Ja, han ser ikke ut til å ha noe sånn stor... Karisma, nei. Jeg har lest liksom kritikken av han, at hvis han ikke har liksom et ferdig innøvet svar, så svarer han ikke. Ok. Da er forholdet han seg helt stille. Helt taus. Men han hadde en annen bakgrunn enn de fleste andre i den franske eliten, hadde han ikke det? Ja, han hadde det, men han gikk altså på en privat katolsk skole. Han var ikke fullt så bakgårdsgutt som det de skulle ha det til. Nei. Han var ikke det. Han gikk jo oppvokst i et av de bedre strøkene i Paris, vet jeg skjønte det. Nei, han er fra Saint-Denis. Nettopp. Det er ikke noe bra strøk. Og han hadde alenemor, italiensk alenemor. Ja. Så han har... Men da kan du skrive en profil på han, fordi... Han er interessant som valg, for han er på en måte... Jeg har inntrykk av at Frankrike leter etter den sterke lederen. Bardella. Og han er ikke en Le Pen. Det er også litt viktig for mange franskmenn. Ja. Det at han ikke har det navnet, rett og slett. Ja. Og de liker kjekke menn, og han er høy og flott. Ja. Ja. Og ja, det er velgertrekket det, for mange damer, dessverre. Så. Ja, dessverre. Ja. Jo, det er jo det. Man skal jo ikke akkurat... Det er ikke Oscar. Man skal ha noen til å lede landet. Ikke, selvfølgelig, men sånn er politikken blitt. Sånn er politikken blitt. Ja, det er det. Altså, det er liksom en slags superinfluencer. Ja. Men ja. Jeg tror det blir spennende å se. Macron kommer til å trekke seg da, hvis... Ja, det tror jeg. Og Jesu? Han har jo benektet det, men det skal man kanskje ikke... Ja, han blir tvunget. Ja. Han blir tvunget. Du tror det? Ja, jeg tror det. Tross alt så var jo hans parti bare et sånn pop-up-parti i midten, ikke sant? For å raske med seg fra alle kanter. Og nå som polariseringen skjer i samfunnet, så er det ikke nok igjen i midten der. Det smuldrer opp. Og da mister hele den senterfunksjonen sin virkning. Du vet, når du så på NRK før og leste Aftenpostens kommentatorer, så hadde de noen sånne stikkord. De hadde å forholde seg, det var noen talking points, og de er nå ubrukelige. De vet ikke hva de skal si. Altså enten det er Tove Bjørgaas eller Tove Gravdal, så er, de kan bare kaste kortene, og de vet ikke
hvordan de skal beskrive det som skjer. De mangler ord. Oppgaven er jo umulig, fordi at de ønsker å fortelle at verden egentlig er på stell, og at vi forstår den. Men forfalskningsjobben blir for vanskelig, så da må de bare bullshit. Simen Ekern tenker jeg på, for han, ja, han er veldig flink til å bullshitte. Men det er klart du begynner, du hører, nå går det på tomgang, ikke sant? For du kan ikke si ytre høyre hver gang det skjer noe. Nei, det blir litt misbrukt. Altså, hvis, nå var RN i Frankrike på 36% på meningsmålingene. Det har de aldri hatt før. Og det var etter at Macron sa at dere kommer til å lage borgerkrig. Altså, det er som om de sier, ok, bring it on. Ja. Altså, jeg mener, det, nå orker vi ikke. De er der. Ja, de er der. De er der. For ved forrige valg så sa en kjent journalist franskmennene, flertallet er for Le Pen, men de tør ikke stemme på henne, for de er redde det blir borgerkrig. Og nå har de funnet det mot det. Heller da enn om 10-15-20 år? Ja. Om 10-15-20 år så er det kanskje for sent. Da er det game over. Ja. Så følelsen av at det haster begynner å... Jeg tror også i embedsverket, det var jo en interessant nyhet. Det er flere i embedsverket som nå er rede til å samarbeide med Le Pen-regjering. Så det er nok noen som tenker nå i frem i tid at de vil være på det vinnende laget. Ja. Det er noe med det. Det er et stort hinder for nye partier, ikke sant? At de har ikke dypstaten med seg. Så hvis deler av den begynner å flytte over, så... Vi ser litt av det i Storbritannia også, med Nigel Farage. Nå er også, de konservative har gått så langt ned, at nå kan man kanskje redde høyresiden ved å stemme på reform, og ikke på Toryene. Fordi reform, de tar også velgere fra Labour. Åja. Oh, da tror du reform blir større enn Toryene? Ser ikke bort fra det, hvis alle gjør som de sier i stedet. Altså, vet ikke om folk kommer kanskje til å feige ut akkurat det de står der og skal og bestemme seg, eller altså ta beslutningen. Men kan ikke dette bli et sånt brexit-moment? Det kan bli et brexit nummer to her. Men altså, hvor er temperaturen høyest? Fordi når jeg hører på Trump som sier, du, vi var 108.000 i New Jersey. Vi var 80.000 også i Texas, han har disse tallene i hodet. Det er så, altså et sånt menneskehav, og det har en electrifying virkning på de som kommer. Altså, du glemmer det ikke. Mens Farage er det noen tusen. Altså, vi i Europa er ikke tent, sånn som amerikanerne er. Ja, Trump-fenomenet er jo noe helt spesielt da. Altså, det er jo en slags rockekonsert, er det ikke det da? Britene er ikke sånn. Nei. Hvorfor ikke? Nei, for de står i kø, Hans. De stiller ikke opp på sånne rallies. Det er ikke britisk. Ja. Men er ikke nordmenn litt sånn der? Har ikke nordmenn en litt sånn skjult Trump i magen? Nei. De er vel akkurat som britene. Nordmenn er heller ikke, går ikke demonstrasjonstog, eller det er litt kleint, cringy. Vi gjør ikke det. Det blir vi nødt for. Det gjør ikke britene heller. Men nå er det spørsmålet om, nå er det tre som står igjen på VP Vice President-lista til Trump. Marco Rubio. Oh. Ja, ja, merkelig nok. Little Marco har det da. Little Marco stemmer. Og han Burgum, han guvernøren, som er så rik og veldig lojal, men J.D. Vance. Da blir det han da. Det blir han. Ja, det da. For det er MAGA. Og du vet, Victor Davis Hansen sa, Trump er gunslingeren som du roper på når byen er ved å gå under i kriminalitet. Ja. Og J.D. Vance er også, han har den der samme gønnen på hofta, og han er 40 år. Ja, og så er han jo allerede, folk føler at de kjenner han. Ja. Fordi på grunn av boken, altså Hillbilly Elegy, som han skrev. Ja, si litt ja, det var, om det. Så det var jo hans egen oppvekst da, hvor han kom ifra veldig fattige kår.
fra akkurat disse gamle industriområdene som da som demokraterna har forlatt. Altså den arbeidergruppa som ikke lenger de bryr seg om. Så det er de som nå har blitt republikanere. Der hvor de ikke var det tidligere. Mm. Og hans historie, han endte vel opp på Harvard, gjorde han ikke det? Men altså, han kom seg opp og fram til tross for bakgrunnen, men det var altså, han beskrev jo hele oppveksten, og ja. Så folk føler at han vet, han kjenner dem, han forstår dem, for han har vært der. Han er deres stemme, han. Han er deres stemme. Så jeg kan ikke se at det ikke kan bli han. Og da arverekkefølgen klar. Det er den. Ja. Og da kan du tenke deg debatten mellom Kamala Harris og... ja. Det blir... Ja. Mm. Ja, Kamala ble jo i sin tid helt overkjørt av Tulsi Gabbard, husker du det? De var jo i en tidlig debatt. Og så var jo Tulsi Gabbard i stor form. Og var et av de best googlede navnene i verden dagen etterpå. Mm. Og plutselig så gikk hele Big Tech mot henne. Så fant man ikke noe mer av henne. Så, synd det? Ja. Og det illustrerer jo også noe annet viktig da. Altså selv om sånne som oss og de politiske partier har fremgang, så er det jo da fortsatt mektige fiender der ute som ønsker å stikke kjeppe i hjulene. Det, men det vi får er helter. Det vil folk ha. De vil ha helter. Så jeg vet ikke om han Bardella, han er kanskje mer en sånn plutselig en maskulin leder, men altså J.D. Vance og Trump er helter. Sånn som Amerika har vært full av, som vi har beundret fra da vi var små. Sånn John Wayne-type, tenker jeg. Ja, det er litt ekte lederemner. Ja. Vi har liksom hatt vår... Det er det motsatte av Sunak, kan du si. Ja. Folk er litt lei av disse administratorene. De leter etter en leder. Helt riktig. Du går ikke i kriget med Rishi Sunak. Nei, du gjør ikke det. Han dro jo hjem. Det går ikke i pubfight med Rishi Sunak heller. Han er en rik guttunge. Jeg hører han liker seg best i Kalifornien, sier de. At han har hus der, ja, det har jeg hørt. Jeg aner ikke hvor han har hus. Men altså, hennes familie er jo søkkerike. Han var jo ikke akkurat veldig dårlig stilt han heller, selv om de ikke hadde Sky TV. Mm. Altså, de har jo mobbet han så fælt på britiske aviser, ikke sant? Fordi han forsto hardship. Fordi at familien hadde måttet spare sånn at han kunne gå på privatskole. Og dermed så hadde de ikke råd til Sky TV. Mm. Og da sitter alle, ok, we're going to food banks. Nå kunne jeg sikkert bruke en del britiske uttrykk som ikke egner seg på TV, men ja. Og hva de forteller om han, ja. Det følger som regel noe banneord etter det der. Bortskjønt drittunge etter det, ja. Men vi har denne, vi pleide å beundre Storbritannia, men jeg må si det er ikke mye igjen av det, men bortsett fra Farage, men altså Amerika er liksom larger than life. Det er det vi har vokst opp med, fra altså Kennedy, Reagan, men så begynte jo skittkastingen. Reagan ble jo fremstilt som en dum cowboy. Og da mistet den norske eliten, hadde jo ikke noe sans for han. Nei, han var ikke bra nok. Nei. Han var ikke bra nok. Skuespiller, B-skuespiller. Ja, B-skuespiller, ja. At han hadde vært two-term guvernør i Kalifornien. Ja, det spilte ingen rolle. Det hadde ingenting å si. Som er en økonomi på størrelse med Frankrike eller der omkring. Ja. Så det er ikke... Men så har du Arnold da. Ikke sant, som var også skuespiller, men hans guvernør i Kalifornien, det var alltid noen flotte greier, for han var jo... Ja. På riktig, på riktig side. Ja. Så da National Enquirers redaktør var i rettssaken på Manhattan, så kom det jo frem at han hadde kvalt 20-30 storier om kvinner som Arnold Schwarzenegger hadde holdt på med. Men det skrev jo ikke norske medier om, ikke sant? Det passer ikke inn. Det passer ikke. Nei. Hadde kanskje blitt noen hushpenger der også? Jeg antar at det har vært mye hushpenger der, i hvert fall...
de artiklene som jeg har lest. Men altså, vi har ikke hørt om hysjpengene i kongressen, og det er snakk om millioner som er betalt for at kvinner eller andre ikke skal si noe. Eller er vi tro i norske medier? Jeg tror ikke hysjpenger er ukjent der. Nei, jeg tror det er et ganske vanlig utbredt fenomen, ja. For å være helt ærlig. Ja. Det er jo ryddig, da. Så. Ja. Jo, folk er griske nå, så ta gjerne imot penger. Ja, og så er det dette her ghost stories, ikke sant? Du vil ikke at noen skal ødelegge for deg Nei. Med ghost stories. Litt som, hvis du husker Mette Marit, da hun liksom var den utvalgte, ikke sant? Hun samlet jo inn alt som var av bilder og videoer og sånn fra den litt... utagerende perioden. De litt uheldige årene i forkant. Ja. Det var jo den gangen hvor det ikke var internett, og hvor det kunne gjøres, for det var fysiske ting. Hun greide selvfølgelig ikke å samle inn alt, og det verserte jo videoer. Men man må liksom rydde opp litt, og litt Doris Day, liksom bli litt jomfru igjen. Ja. Det er klart Håkon å innføre et nytt ord i det norske språket, rett og slett. Utagerende festing. Det var en fin eufemisme. Du kunne putte mye inn i det uttrykket. Da. Men Christian, du møter folk her på, i Oslo som sier ting til deg på Tomasson som de jo aldri ville si offentlig. Ja, det er jo blitt sånn, det har vært sånn lenge, men selv på Tomasson så har jo folk vært forsiktige med å si saker og ting. Men nå synes jeg det begynner å løsne, rett og slett. Så vi har nok flere sympatisører der ute enn vi vet om. Og det, den samtale du refererte, som vi selvfølgelig aldri ville finne på å si hvem var, men hadde da luftet, men vedkommende har bred politisk erfaring, fra flere felt, og hadde nevnt ordet repatriering. Ja. Og det er jo ganske radikalt i Norge. Det er det ingen som sier offentlig. Men man begynner å tenke i de baner. Og man sitter på gjerdet og venter og ser at utviklingen i Europa og USA er det den er, og før eller senere så kommer de kanskje ned av gjerdet da. Så. De sitter og følger med. Hvem er det som først hopper ned og ja, sier noe? Hvis du er aksjemegler for eksempel, så vet du jo at du må helgardere, hedge your bets, så at du alltid kan stikke av til den. Det er verdipapiret som kommer på smørsiden. Og så er det noen som er forut for sin tid. Og en av de store politiske talentene i Storbritannia var jo Enoch Powell. Og han var forut for sin tid. Ja, han var for tidlig ute. Ja. Og det straffer seg som regel hvis man er for tidlig varsler. Mm. Det... kan ikke du si kort, fordi folk har sikkert ikke... Ja, dette var jo den talen hans med Rivers og Blood da, som ble liksom betatt veldig ut av kontekst. Ja. Det var, han sa jo ikke noe, hvis man leser talen så vil jo stort sett alle si seg enig. Men han har fått det stempelet med Rivers og Blood. Men det var vel et sitat fra Vergil, fordi han var jo en klassisist. Ja. Han var i allerede en alder av 30 år eller noe, så hadde han en veldig høy akademisk grad i klassiske fag. Og han siterte da om Tiberen. Ja, det var Tiberen han siterte. Ja. Men det hjalp ikke den gangen. Nei. Da ble korsfestet. Han ble tatt ned, det er klart. Ja. Ja. Ja, litt om Jean Raspail egentlig, for Raspail var jo også veldig klassisk utdannet og forfinet og kjente alle referansene. Ja. Og han skrev jo i etterordet til De Helliges Leir under en nyutgivelse, ikke førsteutgaven, men andre. Da skrev han at det var masse kjente politikere og fremstående personer i fransk samfunnsliv som han brevvekslet med. Og de var egentlig stort sett enige. Men de måtte innta en annen posisjon offentlig, så det var han helt på det rene. Det er fremdeles en fryktelig viktig bok fra 1973, og den selger vi. Vi må ha et nytt opplag. Ja, det må folk lese. Vi er tomme. Det er fremdeles, jeg tror vi har noen ute i bok, altså på sentraldistribusjonen, så man kan bestille den på bokhandelen og få den derfra, for vi har noen på lager der.
Men på vårt lager så vi tomme. Så den skal vi trykke opp igjen. Det en viktig bok. Jeg tror jeg har noen. Da kan du få det. På fjernlagret? Ja, du kan få det på kjøkken. Men det jeg tenkte på var, til og med Steve Bannon har sagt at boken litt rasistisk. Og det synes jeg helt utrolig. Der har du forskjell på amerikanere og europæere. Ja. Fordi at den ikke det minste rasistisk. Men den har jo en hovedperson, for det kommer en armada fra India. Ja. Av en sånn der spedalsk, fattig krøplinger, og en av lederne et sånt, han som en fullskrepp. Krøplingbarn. Monstrøs, du skriver det nærmest. Så, men det jo mange amerikanere som ikke forstår Europa. De gjør ikke det. Nei. Til tross for han irsk. Men jeg tenkte da på Madin i Sudan. Altså, han oppstod jo på 1880-tallet og kunngjorde, eller forkynte jihad. Og det ble en formidabel her, fordi han var karismatisk. Samme var det i Algerie. Altså, når dukker det opp en karismatisk salafist i Europa? Ja, det vil vi helst ikke vite. Da har vi vel 7. oktober på døra før vi vet ordet det. Ja. Hvis vi ser de tidligere kartene altså fra Afrika, hvor det var veldig mange jøder som bodde i Nord-Afrika, og lite islam i grunn, og hvordan islam har tatt over og presser seg nedover, og alle de borgerkrigene dreier seg jo stort sett om islam. I Sahel-beltet, tenker jeg. Ja, og det går videre nedover. Altså, vi er jo nede i Kongo, og sør, altså Sør-Sudan nå har jo... Det flytter seg stadig lenger nedover. Oppover. Ja. Vi har jo vårt eget Sahel-beltet. Ja, ikke sant? Ja. Men altså, denne situasjonen, og her har du jo også da, mange barn som dør, og millioner som er... på flukt og alt dette her, men de araberne som da bor på Gaza, det er noe helt annet. Mm. Det er selvfølgelig noe helt annet. Hvor mange tusen kristne blir drept i Nigeria hvert år? Ja. Altså, det er jo... Det er ingen som bryr seg om. Nei, overhovedet ikke. Det er ikke tema. Her er det fremdeles vi styrer etter «It can't happen here». Det var et ord fra den kalde krigen, men det er det de følger her. Det kommer ikke til å skje noe her. Men det begynner folk å kanskje glippe litt i troen på. Altså, når du må avlyse en skoleavslutning i Tyskland, fordi at alle elevene har tenkt å demonstrere mot Gaza-krigen, og de frykter at det kan bli opptøyer, da burde jo ikke skrittet være så langt til å tenke at ok, sånn er det i Israel nå, men vi har jo noen av de samme sympatiene og menneskene her, så... Det var som Fjellmann Ehrenstein sa, Israel er oss, vi bare vet ikke enda, de er litt foran. Mm. Ja. Og med disse ord, Kristian, så sier vi takk for dagens sending, og håper dere blitt stimulert. Vi ønsker dere begge tilbake så fort som mulig. Takk for at dere var med. Takk. Takk.